Mohammed Rafik og Mohammed Iqbal fikk en av de største utmerkelsene som finnes da de mottok medaljen for edel dåd for at de avverget terrorangrepet på Al-Noor-moskeen i Bærum i fjor. जी मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं इससे इन्होंने मुझे इतना बड़ा अवार्ड दिया सारे लोग कह रहे थे मुझे हीरो हीरो कह रहे थे तो मुझे बड़ी खुशी हो रही थी तो आज वो टाइम वो मौका आ गया मैं नॉर्वे वाले लोगों की तरफ से बड़ा शुक्रगुजार हूं बहुत अच्छा लगा बिल्कुल चंगा लगा जी हां से मान døra, eller speilet, gjerningspersonen har skutt ned. Slik så det ut i moskeen for ett år siden, etter at Philip Manshaus gikk til angrep. Mohammed Rafik holdt terroristen nede i nesten 20 minutter. Å aktivt gå mot en bevepnet person som allerede har brukt våpnene sine, må i høyeste grad vurderes som å sette sitt eget liv i fare. Et minutt stillhet til minne om Johanne Shangia Ile Hansen, som ble drept av Philip Manshaus like før angrepet på moskeen i fjor. Johanne Ile Hansen, som ble 17 år. Terrorangrepet ble markert i Al-Noor-moskeen i kveld. For vi ikke skal glemme menneskene som har vært offer, Johanne, men også frykten som man har fått inn i det muslimske miljøet etter et sånt angrep. Og så skal vi huske det for det vi skal bekjempe den typen handlinger fremover.